selskap om mor på krusen det smyr. Jeg har vært på krus før. Har du ikke vært på krus? Jeg har vært på danske båten, litt liksom. Det er lite krus, minikrus. Ja, kruslivet. Er det for oss? Det er for oss. Velkommen til gars! Koselig! Åh, men balkon! Se på utsikta! Near farm! Nei, ikke et... Nei. Nei, åja. Den synker jo. Den var... Den båten synker. Nei, det var... Nei, den sank jo. Ja. Tuppen av skipet. Toppen av tuppen. Gud, hvor spennende det var. Men skikkelig deilig. Her kan det være en stund. Koser du deg, Kim? Jeg elsker det. Jeg elsker gruslivet. Det er noe hvis vi har fløyget. Ja. Så vi fant akkurat ut at dette er sånn formal night, så vi må liksom pynte oss mer enn... Høl i buksa! Og sneakers, ja. Så da må vi skifte. Bam! Ferdig skiftet. Bam! I got the moves like Jagger. I got the... Moves like Jagger. Hei! Skal vi ferdig vise deg at vi har det? Tonight's gonna be a good night! Tonight's gonna be a good night! Vi er på Silent Disco. Det er bare to kanaler på ørene våre. Alle her hører på musikk, men kanskje forskjellig musikk. Disagree, travel the world and the seven seas. Everybody looking for something. Vi prøver å bytte kanal. Vi tar bytte kanal til... Ok, til grønn. Åh, det er latinomusikk. Arriba! Masse gøy. Masse gøy. Vi har badet, vært og tatt boblebad, Kim har vært og trent, mens jeg hadde en 3-timers napp. Og så har vi vært og spist deilig mat. Og så har vi vært og sunget karaoke. Og så har vi vært på Silent Disco Party. Og så har vi... Det var veldig gøy forresten. Og så har vi vært på jazzklubb, og så har vi vært på kasino. Da har jeg liksom vært... Og mor har vunnet penger! Ja, jeg har det. Jeg vann i poker. Og far tappte. Ja. Det er greit. Men alt i alt, en nydelig dag to. Tipp og tommel opp. Gled oss til i morgen.
dag 3. Day 3. Og vi er i Napoli. Nå skal vi bare få oss noe frokost på båten først. Og så fær vi. Hvor er vi nå? Naples. En slags shoppinggata her i Napoli. Det er ganske kult. God mor! Heia! Har du vært på shopping? Takk en snakkes til veggen da. Napoli! Så rett over her nå så ser du Capri. Det er en av de fine, fine, fine små øyene rett ute på sørkysten. Så går du ferger over. Mariah Carey har ut der. Det er derfor du vet det. Nei, det er ikke det. Jeg elsker det stedet. Og så har du Sorrento er rett over i bukta her. For her er det alt for folk som ser her. Og det her blir første type smak av sommer i år. Det blir deilig. Hallo! Dag 4! Dag 4! Og nå er vi i Roma. Så vi bare venter på at lunsjen skal åpne, for vi stod opp litt sent, sånn at vi får spist det som blir vårt frokost. Ja. Så skal vi komme oss av gårde. Gøy! Endelig! Endelig ankom vi i Roma, og vi har... We got some new friends from the States! Hi! Hi, Rachel! Hi! Are we loving this, Kim? We're loving it. So where are we going now? Altså, hvor skal vi nå? Vi kan ta den norsk. Først skal vi på de spanske trappene. Yep. Skal vi gå ned dem, og så skal vi til Pantheon, og så skal vi på Fontana di Trevi. Ok. Nasi. Så nå er vi i Roma. Endelig, det tok oss litt tid med buss. Tok oss over en time med tog. Se hvor vakkert! For meg? No, thank you! Italiensk is.
Kom! Roma er på rød og bedre. Fantastisk. Ok, så nå er vi ved Fontena. Se her! Det man gjør her, det at man hiver en liten coin i Fontena og kommer med et ønske. Så det skal jeg gjøre nå. Ok. Det var det jeg gjorde! Yeah. Hey, håper jeg det kommer opp full snart. En ryggsekk i hvert fall, som hadde lyst til. Vi fikk sett Spanish Stair, som du kaller det, og Lykkebrønn. Er det brønn? Lykkefontene. Men jeg har koset meg masse. Jeg skulle ønske at det kunne være lenger, at vi sto tidligere opp, at vi planla det bedre. Det får vi til en annen gang. Jeg skal i hvert fall tilbake til Roma, det er helt sikkert, for her var det helt nydelig. Har vi koset oss? Ja. Have you had a good time in Rome? Absolutely. Yes. A blast. Absolutely. Perfect. Speed Rome in two hours. Speed roaming. Speed roaming. I dag er det bare avslapping. Så jeg sitter bare på verandaen på lugaren og soler meg. Det er så deilig. Så deilig. Japp, da var vi på flyplassen. Og nå går flyet fra Barcelona til Oslo. Vi må jo få lov til å si takk for oss. Og takk for den vloggen her. Vi hadde skikkelig fin på tur. Det har vært den beste turen. Beste turen. It was amazing. Vi snakkes!